Så var det oppgave 442. Side 124. Og der har vi en vogn. Eller var det en til? Hva var det? Å ja, det var 443 også, ja, akkurat. Det var en gruppe som vi spurte om det var flere, men det, så det var faktisk en til. Ja. Oppgave 442, side 124. Vi har en vogn som triller ned en bakke. Og høyden er 5 meter, så vi kan straks, siden den, vi kan straks skrive, velge at det er 0 meter på den laveste høyden, og da 5 meter på den høyeste. Og for så vidt, da må jeg ikke skrive H2 og H1, altså H1 er faktisk der oppe, så det er H1, tilstand 1 det er når den er der oppe, og tilstand 2 det er når den er nede. Den starter fra toppen. Massen er 15 kilo. Og det er friksjonsfritt skråplan. Når vi i en sånn oppgave med energi hører at det, leser at det er friksjonsfritt skråplan, at det er ikke noe friksjon, da tenker vi da er det en sånn modell hvor, det er, hvor vogna er et lukket system. Friksjon er noe som vil dra energi ut av systemet. Altså, dere vil få en omdannelse av den kinetiske, den potensielle energien til, en form, til varme. Friksjon er noe som utvikler varme. Og da, vil energi, da vil systemet tape energi. Men hvis det er friksjonsfritt, da kan vi tenke at det er et lukket system. Det betyr det betyr at den mekaniske energien holder seg konstant. Startfarten øverst er lik null, så vi har en V1 her som er 0 meter per sekund. Og så lurer vi på hvor stor er den potensielle energien øverst? Så hva er EP1? Og det er et spørsmål som man kan ha forskjellige svar på, for EP1 alene, altså å regne ut en potensiell energi alene, det verdien avhenger av hva vi har valgt som referansehøyde. Så vi kunne godt ha valgt referansehøyde der oppe på 0 meter, og da hadde EP1 vært 0. Så igjen, det som er viktig med når vi regner med potensiell energi, er endringer i potensiell energi. Men nå er nå oppgaven lagt opp sånn at den vil vite hva er verdien på EP1. Og sånn som jeg har lagt det opp her, så vil EP1 være M gange G gange H1, altså 15 gange 9,81 gange 5. 15 gange 9,81 gange 5, og det er 736, hvis jeg beholder 3 gjeldende siffra. 736 joule. Og så kommer det litt vanskeligere spørsmål. Hvor stor fart er vogna nederst? Så hva er V2? Altså når vi jobber med energi, så tenker vi tilstander. Vi har en tilstand 1, hvor vogna er på toppen. Og så kan vi alle fysiske størrelser kan vi bruke indeks 1 på, som alle fysiske størrelser som handler om den tilstanden kan vi bruke indeks 1 på. Og så har vi tilstand 2, som er slutten av den bevegelsen, og da bruker vi indeks 2 på alle de fysiske størrelsene. Så hva er farta V2? Og da er det akkurat sånn som det eksempelet som jeg løste i sted fra side 122. Så jeg vil bare ta en liten gjennomgang
igjen av det her, for at litt sånn prinsipielt. Altså, hva er det, hvordan skal vi finne ut V2 ved å bruke energi? Det vi vet, det er at EK pluss EP er konstant, for at det her er et lukket system. Så det er ikke, det, systemet taper ikke energi, og mer spesifikt taper ikke mekanisk energi til omgivelsene. Så EP, EK pluss EP er konstant. Så det fører til at EK1, altså det betyr at summen i tilstand 1, og det vil være EP1 pluss EK1, er den samme som summen i tilstand 2. EK2 pluss EP2. Hvis jeg hadde en tredje tilstand, så hadde summen også vært, altså da hadde det vært EK3 pluss EP3. Så det er ikke den kinetiske energien alene holder seg ikke konstant, den potensielle holder seg ikke konstant alene, men summen av de to holder seg konstant. Så summen av de to i tilstand 1 er den samme som summen av de to i tilstand 2. Så da har jeg, det kan vi se på en form for ligning. Det gir oss en sammenheng mellom de verdiene i tilstand 1 og tilstand 2. Og så vet vi at EK er koblet til fart, og EP er koblet til høyde. Nå er det for å forklare prinsippet for den metoden som vi skal bruke for å løse spørsmål B her. Så EK er koblet til fart, og EP er koblet til høyde. Så vi kan tenke oss at det her er fart som en variabel, eller som en ukjente, og her er høyde. Og på samme måte, her er fart, og her er høyde. Nå tenker jeg på en sånn ganske overordnet nivå. Så egentlig så har jeg en ligning som kobler fart og høyde. Og høyde, den kjenner jeg. Jeg kjenner høyde i tilstand 1, og jeg kjenner høyde i tilstand 2. Så den er kjent. Farta, jeg kjenner farta i tilstand 1, men jeg kjenner ikke farta i tilstand 2. Så her er fart 1, høyde 1, og her er fart 2, høyde 2. Og den, fart 2, er ukjent. Så vi har ett, vi har en ligning, og vi har ett ukjente. Så jeg ser på det litt sånn, som sagt, på et overordnet nivå, jeg har ett ukjente, jeg har en ligning, og alt annet er kjent. Så da kan jeg tenke, hvis jeg tenker litt matematisk, da vil jeg kanskje klare å finne hva den verdien er. Det er tanken. At når jeg tenker kinetisk energi, så tenker jeg egentlig fart. Når jeg tenker potensiell energi, så tenker jeg høyde. Og dermed, så hvis jeg tenker på det mer på den måten, så kan jeg se at loven om bevaring av energi vil kunne hjelpe meg til å regne ut en fart. Så la oss skrive det nå med tall. Altså, vi har regnet ut at EP1, det var 736 joule. EK1, det er en halv MV1 i andre. Men V1 i andre, altså V1 er 0, så det blir 0. Fordi V1 er 0 meter per sekund. Så da har vi summen EK1 pluss EP1. Det er da 736 joule. Så da vet vi allerede at EK2 pluss EP2, det blir også 736 joule. Så la oss regne ut. Så det her er tilstand 1. Så nå tar vi tilstand 2. Og da har vi EP2, som er MGH2. M, det var 15 kilo. G, det er 9,81. Ja, 9,81. Og H2, det er
Nå var det null, ja nei, så den trenger jeg ikke regne ut, for H2 er 0 meter. Så dermed så har vi 0 joule på den. Så fordi at H2 er 0 meter. Og hvor mye er da EK2? Vi trenger ikke regne, altså, eller EK2 det er en halv MV2 i andre. Og V2 var jo ukjent, men vi vet også at EP2 pluss EK2, det må være det samme som EK1 pluss EP1, altså 736 joule. Og siden vi vet at EP2 er null, så betyr det at EK2 må være 736 joule. Så det betyr at, hva er EK2? EK2 er en halv MV2 i andre. Det må være altså 736 joule. Og der kommer vi til den ligningen som jeg sier, ikke sant? EK2, den er koblet til fart. Hvis jeg vet hvor mye EK2 er, så kan jeg finne ut hva farten er. Så nå er det ren matematikk. Da er det en halv gange 15 gange V2 i andre. Det er 736. Så V2 i andre, det er 736. Altså 15 delt på 2 er 7,5. Så jeg kan skrive det sånn, 736 delt på 7,5. V2 i andre blir da... Jeg venter med å ta kvadratrota til jeg er helt ferdig med den utregningen på høyre side, 98,1. Og nå tar jeg kvadratrota. Kvadratrot av 98,1. Det er 9,9. Og V2 er 9,9 meter per sekund. Jeg sier det en gang til. Nå, når vi jobber med energi, så bruker vi kun S-enheter. Og da vet vi at svarene, altså de formlene gjelder kun hvis vi bruker S-enheter. Ellers så er formlene rett og slett feil. Så det er en forutsetning for å bruke de formene at vi bruker S-enheter, og svarene er da også i S-enheter.